Og nå vil vi som disipler åpne våre hjerter og åpne våre ører og høre ditt ord. Og takk fordi at vi får lov til å legge også resten av dette møtet i dine hender. I Jesu navn. Amen. Vær så god, sitt ned og velkommen til talerstolen, Arild Edvardsen. Det er jo nesten uvant å tale for meg til sånn store forsamlinger av stort sett bare kristne. Kari og meg fant ut at vi har jo et veldig bra hjem her i Kvinesdal. Men vi har bare vært i hjemmet vårt en måned i år. For vi er ute ellers rundt i verden. Og da taler en jo til stort sett bare mennesker som ikke har hørt evangeliet før. Og det er jo så fantastisk inspirerende. Og mange ganger ser vi opp til 80-90%, og det hender jo faktisk at vi har sett 100%, masse mirakler, stå opp og søke frelse. Det er nesten ikke til å tro. Så derfor er det en liten sånn forandring å tale til kristne, og tale på kristne stevner. Men det er jo derfor vi har det. Men vi håper også at mennesker skal bli frelst. Og i går var det et fantastisk møte her når Bjørn prekte, hvor mennesker søkte Gud og ble frelst. Og det har blitt frelst mennesker på dette stevnet, i andre møter også. Og så har vi også, jeg snakket med Ivar Høy i går, han forteller om folk som vitner om at Gud har grepet inn og helbredet, og Gud har grepet inn og gjort mirakler. Så Herren virker iblant oss. Herren er iblant oss. Og vi håper og tror at også i kveld er det noen som skal bli frelst og få møte Jesus Kristus for første gang. Men jeg har et spesielt budskap til oss kristne i kveld. Jeg hadde lyst til å sette som overskrift over det jeg skal si i kveld. Nesten bare du. Men jeg må jo føye til deg at jeg vil tale om Jesus-representanter som proklamerer Guds rike. Og de fleste av oss som er her, du, jeg, vi er Jesus-representanter som er kalt til å proklamere Guds rike, og det er noe helt fantastisk. To bibelvers. Det første, i 1. Korinterbrev 4:20. For Guds rike består ikke i ord, men i kraft. Du, så mye ord vi bruker. Du, sånn ordflom vi har på møtene våre, i menighetene våre. Og det må jo så være, for Gud er jo også i ordet. Men det er ikke ordene som egentlig gjør det. Guds rike består ikke i ord. Bak disse ordene ligger der en dynamisk kraft. Guds rike.